I slutten av juni feiret vi at de nye patruljebåtene var ferdigstilte og klare til å bli sendt ned til Papua Ny-Guinea. Etter en flott kystturné hvor vi kjørte den ene båten fra Ålesund til Kristiansand for å møte partnere og fortelle om arbeidet i Papua Ny-Guinea, ble begge båtene satt i hver sin container og sendt av gårde på den lange ferden sydover. I slutten av september var vi på plass i hovedstaden Port Moresby for å ta imot båtene. Spenningen steg da containerne ble kjørt inn til havneområdet vi skulle få benyttet til å åpne opp og se hvordan båtene hadde hatt det på seilasen nedover. Seilene ble brutt, og gleden og lettelsen var stor da dørene ble åpnet og det ble konstatert at båtene hadde blitt trygt bevart gjennom overfarten. Noe utstyr måtte monteres før vi kunne sette båtene på vannet. Det var en god følelse å starte de opp og ta de ut på sin første prøvetur i landet hvor de skal tjene i mange år fremover. Vi benyttet anledningen til å gi nøkkelpersoner og potensielle båtførere litt grunnleggende opplæring, mens vi testet båtene og ga UiO-staben noen prøveturer. These Viking boats are an incredible upgrade. Just the amount of people that they can carry, the reliability and the range is an improvement on our current vessel, and then also just the safety and that whole side of it is really important as well. UiO-basen, eller The Jetty som den blir kalt, ligger helt ved sjøen, rett utenfor sentrum av hovedstaden. Det er takket være mange mennesker, menigheter og bedrifter i Norge som har gitt av det de kan at disse båtene nå står her. Men hvorfor står de på land på basen, tenker du kanskje? Mens båtene var på vei i containere nedover hit, så oppdaget de noe på legeskipet som gjør at de rett og slett må drive noe vedlikehold. Som vil si at skipet vil være ute av drift resten av året. Men vi har planer om å bruke disse båtene mens vi venter. Ikke langt unna byen her, trenger kanskje ikke gå mer enn 10 mil, så finner vi landsbyer som er isolerte. Mennesker opplever seg avskåret fra det aller meste som du finner i sivilisasjonen. De kan vi nå ut til med disse båtene mens vi venter på et skip. Så vi har bare lyst til å takke for alle dere som har vært med og gjort det mulig å få disse båtene ned hit. Og så lovte vi en episode 4 med båtene på skipet. Dette blir episode 3,5, og så kommer episode 4 senere. Tusen takk! Big thank you to the people of Norway for their tireless efforts and they put together for making these boats available and for the long way from the other side of the world to here in PNG. It's really a great blessing. And as a Papua New Guinean, it's really heartfelt thank you to the people from Norway, YWAM Norway, for their effort and all the resources they put together to make these things available here in PNG. It's not just a small thing, whatever with a prayer or with a contribution, it really means a lot to the people of PNG. I really appreciate it. And thank you so much, the team from YWAM Norway.